Dagen är ett ensamt kedligt tidsfördriv. Jan Simonsen, du har trengt oss opp til han, og han er jo ivrig lytter av piratsendinger på FM, eller hva vi kanskje ikke kaller det, piratsendinger. Nei, radio er vel et rekke ord. Ja, riktig. Jeg er imponert når jeg hører på disse sendingene og sammenligner dette med NRK, så det er ingen tvil om at de sendingene som lages på piratradioene i Stavanger-distriktet er helt annen måte profesjonell enn det som går ut over eteren i monopolet, til tross for de tekniske hjelpemidler som NRK har til rådighet. Det er mitt ærlige inntrykk. Ja, det var jo hyggelig det. Du hører ikke så mye på NRK, forstår jeg. Nei, mye ble det ikke. Det er noen ganske få gode programmer. Det er ekko, det er ukeslutt. Og mitt inntrykk er at nærradioen, eller disse piratradioene, legger opp sine programmer i den samme stilen som disse. Det er ikke ukjent da at Fremskrittspartiet stiller seg meget positivt til piratvirksomhet. Jeg vet ikke hvor langt de tøyer seg med hensyn til å lovliggjøre dette her. Nei, det er klart at så lenge loven er slik at det ikke er tillatt, så kanskje jeg som ansvarlig politiker, Gud, sier at jeg støtter piratvirksomheten. Men jeg kan si at vi vil gjøre det vi kan for å gjøre en slik virksomhet legal. Ja, da må vi jo legge til at Jan Simonsen står på Fremskrittspartiet liste som nummer to, for de som ikke visste det. Vi har også fått nyss i at du har fått en ny jobb. Ja, det stemmer. Nå etter valget så har jeg ikke hatt noe arbeid, så jeg var veldig glad for at jeg fikk tilbud til å jobbe i som et blad som tar for seg alle problemstillingene omkring det. Ja, tror du de kommer til å ta opp omkring NRK-monopolet og opphevelsen av det? Jeg tror vi kommer til å pensle inn på dette her med TV og NRK i en viss grad, selv om hovedsaken dreier seg om video. Litt TV. Du føler ikke på noen måte at du er behagelig til å bli intervjuet om et emne som er så vidt ulovlig som dette her da er? Nei, dette med piratradio, det er jo en virksomhet som ikke er til skade for noen mennesker. Og skulle være helt ufarlig, tvert imot glede for mange. Så jeg ser ikke på det som noe farlig. Dette med å drive med å sende ulovlig, vel, det som jeg har sagt, så kan jeg ikke gå ut og støtte det, for det er det nå en gang forbudt. Men det er ikke verre enn å kjøre i 90 kilometer med bil i en 80 kilometer zone. ja, blant de partiene da som ikke går inn for nærradio, hva for noen argumenter er det de kommer frem med, og som da kan være noe å tenke på hvis man i hele tatt skal kunne ta seg ned av de forbudene og restriksjonene som legges i veien for fri radio? Altså, mitt inntrykk er at argumentene som brukes mot en opphevelse av NRK-monopol i en eller annen form, det går vesentlig på at politikerne må ha styring og kontroll, og at dette med radiovirksomhet er en kulturskapende faktor som da altså må styres. De vil bestemme over hva vi skal høre og se gjennom TV. Mens det riktige må jo være at forbrukerne, lytterne i dette tilfellet, skal bestemme hva de har lyst til å høre. Og det fordelen med en fri radio, det er at det er opp til lytterne. For slike radioprogrammer med konkurrerende selskaper må jo være basert på reklame, og det må foretas lytterundersøkelser om hva folk ønsker å høre. Og dermed så er programskaperne nødt til å legge seg opp til det folk ønsker. Ja, så du mener ikke at det skal være noen offentlig instans i alle fall som skal kunne, i alle fall når det gjelder radioprogrammer, det med TV er vel litt inn i fremtiden foreløpig. Men når det gjelder radio i alle fall, så mener du at det er egensensuren som skal være rådende? Ja, så har vi gjort nøyaktig på samme måten som i avisene.
Det er jo veldig mye søppel som skrives i avisen, og vi ser jo nå hvordan for eksempel Fremskrittspartiet stadig vekk blir skikanert i leserbrev, hvor partiet blir sågar sammenlignet med ideologier som står oss veldig fjernt, og som er fornærmelse mot alle våre medlemmer. Men vi har altså metoder og titler for å få stopp dette, nemlig vi kan klage til pressens faglige utvalg for eksempel, som vil ta opp dette, og avisen er nødt til å holde seg innenfor gjeldende injurielovgivning. Det samme bør da være tilfelle når det gjelder radio- og tv-virksomhet. Ja. At de får sende fritt, men så får vi ta det opp og gå til rettssak hvis de bryter norsk lov når det gjelder injurier og den slags. Ja, det ble mye prat dette her med en radio, prøver å spille litt grann musikken imellom. Jeg vet ikke om du har en eller annen plate eller et eller annet kutt du kunne like å høre. Ja, det kunne godt tenke meg Mods med revansj. Ja vel, det skal sikkert la seg gjøre. Du skal jo nå inn på Stortingets tur allerede nå på mandag. Ja, det er jo da bare for å bli vist rundt og satt inn i arbeidsrutinene på Stortinget. Det er da Carl I. Hagen som har satt for oss tidligere som skal vise oss rundt. Både stortingsrepresentanten og varamenn, jeg er jo da første varamann her fra Rogaland. Ja, akkurat. Og vil vi da få tatt opp forslag om å gjennomføre fri radio? Er det noe som står på programmet? Opphøvelse av NRK-monopolet står på programmet til Fremskrittspartiet, og jeg har hørt at professor Fridtjof Frank Gundersen, som er valgt som uavhengig kandidat fra Akershus, men på vår liste, allerede har uttalt at dette er noe han ser på så viktig at det blir noe av det første han vil arbeide med på Stortinget. Det at Fremskrittspartiet da går inn for å oppmyke NRK-monopolet, som vel er en svært, kan man si, en ungdomsvennlig tankegang. Det er ikke for å, det er ikke med baktanke for å stjele stemmer, vel, nå er det litt sent å snakke om det, men før valget i alle fall, det har ikke vært, det er ikke med tanke på det. Nei, vi har jo ikke foretatt noen meningsmålingsundersøkelse om det er populært eller ei. Det som teller for oss, det er at det er uakseptabelt i et demokrati å ha et monopol på kringkastningsvirksomhet. Det er nøyaktig like uakseptabelt som det ville vært om vi skulle hatt et avismonopol, et statlig avismonopol i Norge, slik man har det i Østblokklandene. Det kan jo faktisk talt virke som, vel, bare jernteppet blir det sagt, men i alle fall, det er jo svært få land i alle fall som forbyr privatradio og da nærradio. Og sammenlignende med Russland er vel kanskje å gå litt langt. Ja, jeg vil ikke gå for langt i å dra sammenligninger, men det er klart at det gir en vond smak når du hører i Norge at politiet får til oppgave å storme opp trappoppganger i private boliger og beslaglegge radiosendere, omtrent på samme måte som tyskerne gjorde under sist krig her i landet. Mens altså i Sovjet så går politiet til angrep på den frie pressen og beslaglegge trykkeriutstyr. For det er en helt reell sammenligning i dette mellom kringkastingsvirksomhet og avisvirksomhet. Det er bare tekniske forskjeller, men prinsippene er jo de samme. Hvor langt må man gå, for å si det sånn, før nærradio kan sies å få negative sider? Hva må man sende da? Nei, så lenge det er en form for selvsensur, og man altså er nødt til å holde seg innenfor injurielovgivning og lovgivning når det gjelder pornografi og slikt, så tror ikke jeg det kan ha negative virkninger overhovedet. Nei, og sende politisk propaganda og sånt, vil dere gå inn for det? Ja, det må jo være opp til den enkelte stasjonen, hva og dets eiere, hva slags stoff de ønsker å sende. Og hvis det er politisk propaganda, en sånn en type at de fleste reagerer negativt på det vel, så vil jo ingen lytte, og da gjør det i alle fall ingen skade. Men vi kan ikke gå inn for noen slags form for sensur at hvis Rød Valgallianse ønsker å drive nærradio i Stavanger, så er det opplagt at det er de soleklare rett til å gjøre. Ja. Hvis man skulle kunne dreve dette her, så er det jo, kunne det jo vært aktuelt med støtte fra staten. Hvordan stiller man seg til det? Nei, det er jeg overbevist om at vi i Fremskrittspartiet vil gå sterkt imot. Vi er jo imot pressestøtten, og vi vil gjøre det samme prinsipp gjeldende når det gjelder radiosendinger. Man får finne andre finansieringskilder.
som da for eksempel å la lyttere bidra med en mindre sum eller eventuelt materiale, da, for å si det sånn, som man kan benytte til sendinger. Ja, i sånne små nærradioer har jeg forstått kan drives veldig rimelig av organisasjoner og lager, og da kan jo disse medlemmer støtte opp økonomisk. Mens hvis du tenker på større sendinger som skal gå ut og, utover hele landet, så må det vel finansieres ved reklame, og det ser ingenting negativt i. Og med det så tror jeg vi sier takk til Jan Simonsen, og til slutt så skal du få lov å ønske deg en plate. Jeg vet ikke hva det skal få bli. Ja, jeg kunne godt tenke meg at vi kjørte et klipp fra en av mine store politiske forbilder, kanskje den største politiske personligheten i nyere Norges historie, nemlig Anders Lange. Så det er ikke musikk vi skal få lov å høre, altså? Vel, du får jo høre etter, så får du kalle det hva du vil, men Anders Lange vil deklarere et dikt. Vi får gjøre det. Og i den anledningen så kan vi kanskje forme det som en hilsen til hvem skulle det bli? Ja, det må jo være til alle som setter pris på en sånn politiker som Anders Lange, og de ideene han sto for han hadde en god person, sunt folkevett. Og han sto for, selv om han uttalte seg noe annerledes enn Carl I. Hagen, så sto han for de samme grunnsyn, og jeg vil gjerne benytte anledningen med å sende denne platen til alle de som hjalp oss under årets valgkamp, og ikke minst da til å slutte med å stemme på oss. Ja vel, og da takker vi aller hjerteligst Simonsen, som var så hyggelig å stille opp til dette litt uformelle intervjuet i alle fall. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve presis som de vil. Danse og drikke, skåle og hyke. Torvald kan sitte med surmelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemnen skal henges. Og fjose skal sprenges i luft med krutt. Dovre. Nei, må jeg glemme det. Nei, jeg glemmer det. Sånn. Byer og bygder svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Sofaer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger. Begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme. Da det skal flomme honning og manna og eggelikør. Ja, det var en frisk tale fra den avdøde. Der klokka kvart over syv. God
God morgen, her Stavanger, fredag 16. oktober, fortsatt i paraplyens tegn. Dagens tilbud til nå i alle fall regn. NRK-monopolets stilling har vært et sentralt tema den siste tiden, ikke minst i forbindelse med regjeringsskiftet. Ole Bjørn Rongen har fundert på dette. Hva vil vi kunne høre på radioen når monopolet mykes opp? Blir det noe slikt? This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Nå hørte vi nettopp en kjenning som gikk på lufta her i Stavanger-området sist helg, nær P2-frekvensen, og du, Knut, representerer Radio Cities. Hva er det egentlig dere står for? Vi står vel ikke egentlig for noe, men vi er da en gjeng med ungdommer i alderen 18 til et par og 20 år som prøver å myke litt opp omkring NRK-monopolet. Ja, men det er vel en form for selvtekt, det er jo ulovlig det dere driver med. Det er ulovlig, ja, men graden av ulovlighet, den ser jeg ikke som så veldig. Men jeg føler ikke vi gjør noe veldig lovbrudd i alle fall. Men hva risikerer dere hvis dere da blir peilet inn og tatt? Ja, da kan vi jo. Da blir vel stort sett utstyret inndratt, og det blir truet med bøter, men det har foreløpig ikke blitt gitt. Så dere føler dere ganske trygge? Jeg føler meg ganske trygg, ja. Hva slags folk er det dere vil nå med sendingene deres? Vil nå? Vi prøver jo å nå grunn alle grupper, men selvfølgelig så blir jo programmene lagt til en aldersgruppe da, som passer omtrent til vår egen alder, og dermed så blir det spilt mye musikk og kanskje for lite seriøst stoff sett ut fra andres øyne. Ja, men nå vil dere da på egen hånd være med å mjuke opp NRK-monopolet. Sett at alle andre grupper som hadde spesielle interessegrupper å henvende seg til også begynte med det samme. Vil ikke det bli nok så kaotisk i etterne etter hvert? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Det er svært langt igjen til det begynner å bli kaotisk. Da må man opp i 30-40, opp imot 50 stasjoner på etterne, og det er svært lenge igjen før det er så mange stasjoner i Stavanger i alle fall. Så kaotisk, det tror jeg ikke det kommer til å bli. Kan du helt til slutt si noe om programmet som kommer i neste sending fra Radio Cities? I neste sending så vil det bli en del intervjuer, og det vil bli, vi har vært en liten tur ned på EPA og pratet med noen folk, noen lyttere, og vi har også blitt stilt en del spørsmål fra lyttere, og i tillegg så vil det bli musikk, hovedsagen er musikk. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre. Kanskje, og intervjuer Ole Bjørn Rongen. Dagene et ensomt, kjedelig tidsfordriv. Med et påtatt smil. Innestengt, men utadvendt, og et halvlevd liv. I dur og moll, glede. Rastløst, urolig, nervøs individ.
tog et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.